I can't. Hei, Rebecca! Det er onsdag. Det er onsdag. Jeg er tilbake fra ferie. Det er du også. Ja, det skal ikke kjimse av det, for det har jo skjedd ganske mye mens jeg har vært borte. Ja, det har det. Det har vært valg. Det har vært valg. Ikke Norge, ikke nok, men du skulle nesten tro det. Ja, og Donald Trump ble jo gjenvalgt til Det hvite hus, og da er det jo selvfølgelig mange som spør seg hvordan havnet vi her, og sammenbruddene, de har kommet jevnt og trutt. Hver eneste dag siden 5. november, med veldig korte mellomrom, både fra privatpersoner, men også fra kommentatorer, medier. Altså, det er et spørsmål da, som blir stilt, det liksom, hvordan havna vi her, og nå har vi gjenvalgt Hitler, og Gud, nå går verden under og sånn. Ja, særlig fordi altså, mediene har jo advart om at nå, Trump er farlig. Trump er farlig, ja, og dum. Ikke bare det, men han er farlig også. Ja. Og dum. Farlig. Og farlig, og dum. Og oransje. Og likevel så gikk altså, så var det ikke dette, det var, altså var det jo jevnt. Det skulle jo være jevnt. Det meldte jo alle medier som nordmenn ser på, og alle som amerikanske folk ser på. Men det var ikke jevnt. Det var landslide. Det var landslide. Det var ikke til min overraskelse, sikkert ikke til din heller. Nei. Her har vi da en kandidat som sier at vi må ivareta demokratiet, og så har det aldri blitt stemt på til nominasjon, men det kan vi jo snakke om en annen gang. Ja. Kent, du skrev en sak. Kjære venstreside, det er ikke Trump som er problemet. Det er dere det er noe gærent med, og det er dere det alltid har vært noe gærent med. Hva er det du egentlig illustrerer her? Det har alltid vært dere. Ja, altså, problemet er jo denne her, altså, venstresiden, woke-siden, og ikke minst de stakkars folkene som ikke ser på dokument, men som faktisk bare ser på NRK, de er jo i full forvirring nå. Altså, hvordan kan dette gå så galt? Og de er jo, disse mediene er jo styrt av en liten elite, og et adelskap og liksom i triangler mellom liksom næringsliv, politikere og mediekjendiser. Og dette lukkede ekokammeret, det er helt... Hæ? Er det ikke X som er ekokammer? Det er helt... De er helt overbevist om at de har rett. Ja. Og de evner ikke, og det ser du er helt gjennomgående i all politikk og all debatt som foregår. Altså, de evner ikke engang tenke seg muligheten for at de kan ta feil. Det er ikke det at de tror de har rett. Det er ikke det at Støre tror han har rett, eller Erna, eller folk i NRK, eller noe sånt. Det er ikke det at de tror de har rett. Altså, de evner ikke tenke seg muligheten for at de kanskje muligens kan ta feil. Det er det som liksom er det store problemet i norsk politikk. Og det er det også i amerikansk politikk. Altså, de forstår ikke at det er ikke alle andre. Det er dem. Det er dem det er noe gærent med. Fordi de klarer ikke stille de rette spørsmålene, og det er jo ofte selvkritikk og den der enkle spørsmålet. Hva er det amerikanske flertallet av folket har sett som jeg ikke ser og ikke forstår? Og det er jo veldig interessant, fordi jeg så jo han Mímir Kristjánsson. Ja, han er Rødt-politiker. Rødt-politiker, og han har jo reist rundt i USA på Klassekampen. Og Mímir er jo sant å si ikke den verste politikeren i Norge. Han har i hvert fall prøvd å liksom gni seg i skjegget og si... Hvordan havna vi her? Hva er det vi gjør galt egentlig? Hva er det som er galt? Og han har prøvd å finne ut hvorfor Trump var så populær, og så oppdaget han til en forbauselse, som han sa på NRKs valgsending. Da var han invitert. Det var ikke jeg. Han var invitert, og så sa han til forbauselse at høyresiden har stjålet venstresidens politikk. Nei, han sa ikke jo, han sa det. Han sa det på åpen skjerm på NRKs valgsending, som jeg satt og så på. Ren underholdningsverdi. Hvor hele sendingen egentlig handlet om å prøve å finne positive tegn til at Kabbala kanskje vinner. Og det fant de ingenting. Og så spurte de jo, han reiste jo rundt da i USA, og så sa han, nei, høyresiden har stjålet venstresidens politikk. Da ble det litt debatt om dette under valgsendingen da, midt på natten. Og dette har jo publisert i Klassekampen og sånn. Og ja, det er det de har, på en måte. Det vil si, det er ikke helt riktig, for det Mímir Kristjánsson ikke forstår, det er jo at det er venstresiden som tar feil og har forlatt venstresidens politikk.
Okay? Til fordel for globalisme, World Economic Forum, penger, pengemakt, arroganse, adelskap, storkapital, og så videre og så videre. Altså, det venstresiden som egentlig har blitt overtatt av en globalistisk elite. Altså, det bare se på Støre. Hvor mye arbeidskar er han? Hvor mye arbeiderklasse er lederen for LO? Hvor mye de folka som sitter i Våre politikere er blant de minst utdannede politikerne i Vesten, Kent. Ja. Og i tillegg så har de, hva er det, 28% arbeidserfaring eller noe sånt av alle sammen. Ja. Erna, hva er det du har gjort for noe i ditt liv? Du har vært sekretær for Operasjons Dagsverk. Altså, dette er politikerne vi har. Det er ikke noe arbeiderklasse i disse folkene. Altså, de har aldri gjort et ærlig arbeid i sitt liv, jo. Gulvet i Arbeiderpartiet, de burde jo stille seg spørsmål. Hvor mange i Arbeiderpartiets ledelse har hatt møkk under neila? Hvem er det som egentlig kan reparere en traktor eller en brødrister? Hvem er det som kan noe som helst? Jeg er mer handy enn de folka der. Ja, de kan ingenting. Og det er jo ikke det at, så det er ikke det at høyresiden har stjålet venstresidens politikk. Høyresiden har alltid vært opptatt av arbeiderklassen. Det har de. Altså, det er en sånn der, nei, høyresiden er bare opptatt av de rike og venstresiden. Nei. Nei. Høyresiden er opptatt av arbeiderklassen. Det er bare det at vi har andre løsninger enn venstresiden. Og det er det som ikke må komme fram i politikken, fordi da bryter hele venstresiden sammen. Altså, det er rett og slett bare bedre løsninger. Og det er det de amerikanske velgerne har forstått. Ja, nå har vi prøvd Joe Biden, som jo alle media sa var veldig frisk og veldig oppegående og veldig vital. Og verdens flinkeste president. Og verdens flinkeste president. I historien. Helt til Kamala tok over uten at noen spurte hvordan hun ble nominert. Og de har jo systematisk bygget ned arbeiderklassen, angrepet arbeiderklassen med skatter og avgifter og idiotisk politikk. Og så kommer man og spør hvorfor i all verden da arbeiderklassen sier kanskje jeg skal stemme på noen andre? Kanskje jeg skal stemme på Trump? Det er ikke rakettforskning. Men du vet, for mennesker som ikke evner å stille selvkritiske spørsmål, er det meg det er noe gærent med, eller er det alle de andre? Så, og sannsynligvis er det deg det er noe galt med. Ikke alle de andre. Det er mest sannsynlig deg. Når man ikke evner å stille spørsmålet, så må man selvfølgelig prøve å finne svaret alle andre steder enn hos seg selv og sin egen politikk. Og det er jo den oppvasken som nå dessverre begynner å så smått å bokse seg inn i venstresiden, fordi nå må man stille noen spørsmål. Altså, hva er det vi gjør galt? Ja, altså, det er jo et annet problem her også, Kent. Ja. Når du ser på norsk politikk, vestlig politikk som helhet, men spesifikt norsk politikk. Vi har ingen opposisjon i Norge på Stortinget. Vi har ingen opposisjon. Det er ingen der til å korrigere disse tankene. Det er ingen der til å korrigere den politikken som går gærent, fordi alle er enige om alt. Ja, nå vil jo selvfølgelig en hel haug med mennesker rekke opp hånden og si, ja, men Fremskrittspartiet, de har blitt det største partiet nå på Stortinget. Det er ikke det verste som kan skje det, altså. Problemet er at Fremskrittspartiet undertegnet Parisavtalen. Fremskrittspartiet har konsekvent støttet strømkupp i Norge. Det er de som i stor grad står bak det. Fremskrittspartiet satte bompengerekord når de satt i regjering. Altså, det er fint at det blir rock'n'roll i norsk politikk, men å tro at Fremskrittspartiet vil bryte med EU, for eksempel, og alle EU-direktivene, det er bare, altså, Fremskrittspartiet er så gjennomsyret av Europabevegelsen, at det kommer ikke til å skje. Det kommer ikke til å bli noen ny EØS-avtale der og sånt. Sånn at, ja, det er annen politikk, og det hjelper kanskje litt, men det blir ikke noen revolusjon det heller. Det gjør det ikke. Det tror jeg ikke. Men revolusjon blir det i USA, for nå skal jo da Elon Musk, vet ikke om du fikk med deg det, Kent, sammen med Vivek Ramaswamy, sette i gang Department of Government Efficiency. Så da, de skal altså rydde unna byråkratiet. Musk sier selv trussel mot demokratiet. Nei. Trussel mot byråkratiet. Ja. Det var det han twittret i dag. Og så, det minner oss jo om en kar, Kent. Vet ikke, det er ikke så lenge siden han kom til makten i Argentina, men vi kan jo ta et gjensyn med... Ja. Gud, nå forsvant navnet ut av hodet mitt, men ja, vi skal ta et gjensyn med presidenten i Argentina. Ja, just det. Ministerio de Turismo y Deporte, afuera. Ministerio de Cultura, afuera. Ministerio de Ambiente y Desarrollo Sostenible,
afuera. Ministerio de las Mujeres y Género y Diversidad, afuera. Ministerio de Obras Públicas, afuera. Aunque te resistas. Ministerio de Ciencia y Tecnología e Innovación, afuera. Ministerio de Trabajo, Empleo y Seguridad Social, afuera. Ministerio de Educación, Adoctrinamiento, afuera. Ministerio de Transporte, afuera. Ministerio de Salud, afuera. Ministerio de Desarrollo Social, afuera. Se acabó el curro de la política. ¡Viva la libertad, carajo! Ja, her skal alt ubrukelig ryddes vekk. Og det er jo veldig morsomt, fordi altså, man sier liksom sånn der, hvordan skal man spare inn I politikken? Sånn sparer man inn I politikken. Kastet. Altså, problemet er jo det at her I Norge så vil jo ikke dette være mulig, fordi arbeidsloven gir jo folk så mye beskyttelse, og særlig hvis du jobber I staten og det offentlige, at sannsynligvis kan du bli satt på et kontor uten å gjøre noen ting resten av livet. For du kan ikke legge ned departementer, det går jo ikke. Og alle disse offentlige ansettelsene som I Norge, grunnen til at norsk offentlig sektor så stor, det jo at det kamuflasje for å skjule den ekstreme arbeidsledigheten vi har I Norge. Og dette har vi vært inne på I en episode, det har vi vært inne på, Kent, så den kan du gå tilbake og se men, på. Men som sagt, I USA, der det sånn at du kan jobbe I en bedrift I 30 år, eller jobbe I staten I 30 år, og så kommer en fyr med en pappkasse og sier takk for I dag. Det var det, nå du ferdig her. Og det kommer til å skje. Det kommer til å øke arbeidsledigheten. Ja, det på kort sikt gjør det nok det, men det klart at hvis du bare kaster ut byråkratene, så blir det veldig mye lettere å drive bedrifter og ansette folk. Der, det trengs der hvor man faktisk skaper noe av verdi. Kent, men vestlige myndigheter de tviholder altså på at de løsningen på problemene de har skapt. Og det ikke Trump eller Elon Musk som problemet, for de motarbeider jo da denne dårlige politikken. Ja. Sant? Så, og det heller ikke altså, amerikanske velgere og flertall av amerikanske velgere som motarbeider demokratiet. De Det ikke altså sånn at demokratiske valg en trussel mot demokratiet. Nei, det ikke Nei. Sånn, selv om det føles sånn for venstresiden. Men altså, apropos det, altså, politikere som skaper en politikk som ødelegger samfunnet vårt, og så skal de da altså fikse problemet, ja. Du har jo skrevet en sak, Kent, om flytbasert markedskobling skal redde strømprisene. Hva pokker av flytbasert markedskobling, og hvordan skal det? Hva? Ja, det det samme som kontraintuitiv flyt. Hæ? Ja, og jeg får bare sitere, altså den 18. oktober så sa også minister Aasland, hvem faen det som forstår hva flytbasert markedstilkobling Ja, hva det for noe? Ingen vet. Du seriøs nå? Men det skal redde strømprisen? Ja. Aasland sier han vil gjerne ha flytbasert markedskobling, det vil han gjerne ha, men han liker ikke navnet, men han kan ikke forklare hva det han heller. Det som er problemet, det var høyst forutsigelig, det at kraftkablene I Norge, de går ut fra Sørlandet, og Sørlandet et egen sånn kraftsektor, ok? Sørlandet, kraftsektor, det altså NO2, og så det Østlandet som NO1, og Østlandet bruker veldig mye strøm. Produseres mye strøm, og NO5 Vestlandet. Og mellom disse sektorene så går det ikke nok kraftkabler, så når du liksom skal dytte strømmen ut fra Sørlandet I kraftkablene, så blir det strømmangel I Sørlandet. Men det ikke nok kabler mellom alle de andre sektorene til å overføre til Sørlandet, sånn at prisene på Sørlandet blir veldig mye høyere enn det blir på Østlandet og på Vestlandet. Og dermed oppstår noe som kalles flaskehalsinntekter. Du med? Jeg med. Flaskehalsinntekter. Fordi det en flaskehals mellom NO1, NO2 og NO5, så du får ikke overført internt I landet, så du får ikke solgt nok av strømmen. Så strømprisen blir høyere, og du ikke får nok strøm. Og det krise for kraftmarkedet. Men flaskehalsinntektene bare I august, det at strømprisen ble så høy, den altså på 1,3 milliarder kroner for staten, bare I august. Okay? Og dette et problem for staten å tjene så mye penger.
Fordi da får de kritikk, fordi de driver med idiotpolitikk. Og sånn kan vi ikke ha det. Så de har funnet et system som skal gjøre å utjevne strømprosessen. Dette er altså, det er en, hva er det departementet sier? Det er en ny måte for å utnytte og fastsette spotprisen for å utnytte kraftnettet bedre. Men ingen kan forklare hvordan det virker. Og det er overlatt selvfølgelig til de private. Det er ikke sånn at staten går inn og sier, vet du hva, dette nytter ikke. Nå skal strømprisen ha 50 øre. Nei. I stedet for å overlatt til de private markedskreftene og utjevne strømprisene gjennom flytbasert markedstilkobling. Og det kommer ikke til å virke, for målet for de private kreftene er selvfølgelig å få høyest mulig priser. Så du setter altså bukken til å helle havra i de ulike sekkene som er til seg selv og til andre? Ja, og alle kaninene, ja. Ja. Så det kommer det til å bli, hørtes lurt ut. Kommer til å virke kjempebra. Men det ser i hvert fall ut som man gjør nå. Og det er men det hva med å bare kutte de kablene da, eller å sette en fast strømpris i hele Norge? Nei, da, det går ikke. Du skjønner da at da blir, for det første, da får man ikke jobb i EU og EU, og det er det viktigste tross alt for politikerne våre, å få seg jobb i EU. Og for det andre så har jo selvfølgelig kraftmarkedet sannsynligvis, jeg sier sannsynligvis, gitt masse penger til politikerne for å gjøre dem tjenesten med at de skal kuppe all strømmen vår. Og da kan jo selvfølgelig skurkene sitter og sier, hvis du kutter i kablene, så sier jeg at du er korrupt. Da sier jeg, avslører jeg alt sammen. Ja, nei, da. Men Gud, det hadde vært en velsignelse. Da tror jeg vi opprettholder det som det er. Så ja, jeg tror det er korrupsjon involvert i dette systemet, det har jeg sagt lenge. Og pusse nok er det ingen som har kommet og sagt, vi vil gjerne ha tilsvar. Now's your chance. Now's your chance. Kent, vi legger flytbasert markedskobling som ingen vet hva er litt på hylla for nå, og så får vi plukke det opp igjen senere, men før vi fortsetter kvelden så skal vi ta en kort reklamepause. Ja, Norge går så det griner, sies det, Kent. Ja, det er omkvedet i alle medier. Norge går så det griner, økonomien vår går bra. Det er samme i USA, altså. USAs økonomi går veldig bra. Nei, gjør ikke det. Men det gjør jo ikke det. I realiteten så befinner vi oss i en klimafinansboble, Kent, som du har skrevet bøker om, og som du fortsetter å skrive om. Vet at det kommer til å sprekke på et eller annet tidspunkt, men altså, disse folka som hevder å bygge denne grønne industrien, de har jo ikke magemål. Så hva er det som har skjedd nå? Og har Freyr vært på vift igjen? Det har de. Freyr, denne fenomenet som vi har skrevet om i år, advart mot i årevis, de startet jo opprinnelig, Freyr og Njord ble jo opprettet, jeg tror det var i 2017, og da var de altså konsesjonstreidere, de treida med konsesjoner. Og så fant de ut at det var veldig lukrativt, men så de at det var mer subsidier, det var subsidier å hente for å drive med vindkraft, så da begynte Freyr med vindkraft. Da skal vi bygge vindkraft, fordi der subsidier å hente. Og det var det ikke på konsesjonstrading som sådan. Det var lukrativt, men de tok over hele konsesjonstradingbransjen omtrent over natten, og så slo de seg på vindkraft. Og da særlig dette vindkraftverket i Mo i Rana som skulle være det. Og så fant de ut at nei, nå skal vi ikke drømme det lenger, nå skal vi drømme batterier, for der var det mer subsidier. Så da ble det et batteriselskap, Freyr Batteries. Og så fant de ut at nei, nå var det ikke nok subsidier, så fant de ut at nei, da gidder vi ikke å holde på i Mo i Rana. Da gidder vi ikke å bygge i Mo i Rana, fordi i USA der har jo Biden innført the Inflation Reduction Act. Og the Inflation Reduction Act, som øker inflasjonen kraftig, den er jo en større subsidiepakke, så da fant Freyr ut at nei, nå bygger vi batterier i USA i stedet. Men nå har de funnet ut at det var ikke noe penger å hente der i det heller, så nå skal de heller bli et solenergiselskap. Og har kjøpt opp et svært amerikansk solenergiselskap, og da sier de definitivt at nei, det er over i Mo i Rana, kan det ikke være. Og det er selvfølgelig, det er ingen krav om at de betaler tilbake pengene, eller at de refunderer alle pengene de har mottatt. Nå er jo ikke de mottatt mange milliarder fra staten, men de har mottatt mye penger.
Og det gjør alle andre, disse klimatilkaringsindustrien også. Sånn at, og hele tiden får de da penger og risikoavlastning uten noen klausul om at hvis du bare trekker deg og ikke gidder mer, eller legger ned aksjeselskapet ditt, eller drar ut av landet, så trenger du ikke betale penger tilbake. Du kan bare beholde dem. Ja, det er bare alle andre som skal exit-skatt. Ikke... Ja, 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 nei, ikke de. Nei, det sier seg selv. Fordi de driver med klima, og da er du nemlig på en høyere nivå. Du er immun. Det er immun. Da har du sånn immunitet for å drive med klima. Du redder jorden. Og da, sånn at nå er jo Freyr slått seg da på solkraft og kjøpt et digert solkraft. Og det, der tror jeg kanskje man kan ryke på en smell. Vi får følge dem, fordi nå kommer Trump da, og han kommer sannsynligvis til å si, vet du hva, Inflation Reduction Act? Adjø. Forget it. Så det blir ikke noen penger i solkraft allikevel, så hva Freyr gjør da? Da reiser de sikkert til et eller annet land som gir dem penger. Fordi det må merkes at Freyr har... Da kommer det kanskje en solpanelfabrikk i Morana i stedet? Det er aldri godt å si, men det er verdt å merke seg at Freyr, som er drevet av broren til Siv Jensen, og som nå har gått av som direktør, så han er ikke skyldig lenger, de har aldri produsert noe som helst. Annet enn løft. Og hvor mange år var det de hadde holdt på igjen, sa du? Nei, jeg tror de startet opp rundt 2017 eller 2016. Eller ja, rundt så de har der, holdt på en god stund. Nærmer seg rundt 10 år. Aldri produsert noe. Ingenting? Bare tjent penger? Bare tjent penger på andres bekostning. Ja. De har produsert løfter, og det og løfter og løgner, og det er alt det de har produsert. Og det er til og med laget en løfter sang. Løfter som de aldri innfridde. Ja, jeg har til og med laget en sang som heter Løfter og løgner. Så det, ja, nei... Så det er det, og det er grunnen til at politikerne sier at Norge går så det griner. Det er jo det at det er jo på grunn av at man driver med planøkonomi, man driver og sprøyter skattepenger og oljepenger inn over næringslivet for å få det til å gro opp de bedriftene og den industrien man ønsker, altså politikerne ønsker skal eksistere. Men ikke den vi trenger. Ikke den vi trenger, og ikke den som er lønnsom. Dette er akkurat det samme som Mao gjorde da han skulle starte stålverk. Altså, dette er rett og slett planøkonomi. Og problemet med planøkonomi er at det virker ikke. Det har blitt prøvd i 100 år, og det virker ikke. Det er en katastrofe, og det ender alltid galt. Fordi man prøver å produsere ting som ikke... markedet trenger, og det ser vi blant annet, vi snakket om det forrige gang vi var på lufta, om hydrogen. Alle disse hydrogenselskapene som har masse penger, men som legger ned fordi det er ikke noen kunder. Det er ikke noen som kjøper det. Det er ikke så rart, for det er veldig dyrt. Og det er ikke noe behov for det. Det er bare politiske drømmer oppi alt sammen. Så, ja. Jeg vil jo da si det, Kent, at Mimir, ja. Høyresiden har ikke stjålet venstresidens politikk. Her har du et prøvd eksempel på venstresidens politikk. Ordentlig god gammeldags kommunisme og Arbeiderpartiet, ja. Og fortsetter fortsatt ned den linja. Vi kan jo bare ta Florø, ikke sant? Hvor bedriften Evoy har mottatt altså 16 millioner euro, altså over 160 millioner kroner fra EUs utviklingsfond. Og det gjør de for å bygge batteribåter, altså strømbål, fordi det skal ikke være motor på båtene i fremtiden. Og der har jeg skrevet også litt om det, fordi ok, så dere skal ha elektriske fritidsbåter, så reiser du ut på havet, og så får du motvind og motbølger. Og feilbrenner, altså. Det er ikke sånn du kan ha med deg jerrykanne med strøm, altså. Så ok, hvis batteribilen din går tom for strøm, så står du langs veikanten. Hvis batteribåten din går tom, så sitter du bølgene i fjæra i storm, og det kommer til å koste liv. Men også Evo sliter jo, fordi det er ikke noen kunder. Men for hvem er det som vil ha det greiene der da? Det er bare politikerne som altså betaler Evo for å utvikle et produkt som ingen andre enn politikerne vil ha. Så får de ikke solgt det. Vet du hva? Jeg har et forslag. Ja. Det gikk opp et lys for meg. Ja. Hva om Stortingets neste firmafest er på en batteribåt? Det hadde vært. Ute der. I storm. I storm, ja. Eller... eventuelt at vi begynner å kalle dette for klimadagsorden, så kanskje vi får 160 millioner kroner fra EU. Hvem vet? Ja, Kent, det er jo liksom... Dette her har jo gått over tid, da. Dette har jo ikke skjedd over natta, at man begynte å... Selv om det har blitt gjort mange ganger før på andre måter, så har ikke dette skjedd over natta, så... Du har skrevet en sak, hvordan ble egentlig vestlige kapitalister omdannet til grønne klimaaktivister? Ja, for dette er jo...
Den saken må dere selvfølgelig gå inn på dokument.no og lese i sin helhet, men kort, hva det som har skjedd? Ja, altså, for dette er den store gåten. Dette er den store gåten. Altså, næringslivet, sånn som Hydro eller altså, disse store næringslivsaktørene i Norge, de er jo drevet av et Det er jo aksjeselskapet drevet av et styre, og i det styret der sitter det kapitalister som har et mål, og det er selvfølgelig å øke aksjeverdien for aksjonærene. Det er jobben deres. De skal tjene penger. De driver business, og driver business, det betyr at du skal tjene mer penger enn det du bruker, og det er målet. Og på en eller annen måte så har altså næringslivet, ikke bare i Norge, men over hele Europa, det har plutselig ikke vært ikke interessert i det lenger. Nå skal de redde klimaet. Og hvordan skjedde det? Altså fordi, hvordan ble styrerommene preget av kapitalkrefter og profitører? Plutselig til grønne hippier som bare er opptatt av å redde kloden og oppfylle politikernes selvpåførte klimamål. Fordi når man snakker liksom med, når man hører disse aktørene snakke i media, så er det sånn, ja, det viktige er vi må gjøre sånn og sånn, for vi må nå klimamålene. Men altså, nede på Herøya i Porsgrunn, altså, den driver ikke med å tjene penger der. Det er ikke, altså, klimamålene er jo ikke næringslivets problem. Det er politikernes problem, som politikerne finner på. Og så bruker da næringslivet, har nå blitt politikernes verktøy for å oppnå dette. Og det er egentlig helt uforklarlig, fordi trusselen er veldig, veldig stor. Så hvordan skjedde det? Og da har vi sett på, da har jeg sett på liksom denne saken og grunna på det, for det er helt uforklarlig hvorfor egentlig store norske og store internasjonale selskaper har blitt så opptatt av å redde klima og ikke vært opptatt av profit. Og det jeg tror, det er at de har sett en mulighet av optimisme. De er fortsatt profitører. Det ligger en mulighet der, fordi alle selskaper lever av research and development, altså forskning og utvikling. Du må utvikle deg og utvikle produktet. Og det er klart at når bedrifter som for eksempel lager kunstgjødsel av naturgass gjennom strøm fra kullkraft eller hva det måtte være, så har de et problem, fordi i fremtiden, om 50 år eller 100 år, så er det kanskje tomt for naturgass, og det er tomt for kullkraftstrøm. Og da må de omstille seg på en eller annen måte. Og da må de finne en ny måte å produsere på. Ikke sant? Og problemet da, det er at den utviklingen og forskningen koster enormt med penger, men den må gjøres før eller siden. Det haster jo ikke, det kan gjøres om 30 år eller noe sånt nå. Men du må også gjøre research development for å prøve å finne på metoder som ikke virker, og si at der brukte vi 100 millioner kroner på noe som ikke virker. Ok? Og det er jo dyrt. Men hvis du kan gjøre det eksperimentene, forskning og utvikling, ved hjelp av at skattebetalerne betaler for det. Så hvis ledelsen i Yara sitter ned og sier i styrerommet, nå skal vi redde klima. Nei, det skal vi ikke, det driter vi. Men det vi kan gjøre, det er at vi får veldig mye penger fra EU og fra skattebetalerne i Norge gjennom klimasubsidier. Og så kan vi starte opp store prosjekter med å prøve å klare oss uten naturgass, og uten olje, som selvfølgelig kommer til å bli dyrere og dyrere og dyrere, etter hvert som lagrene minker. Om 50-100 år. Det haster ikke, det er nok. Det er men, nok men, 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 men. Og da kan de si at denne forskningen og utviklingen må gjøres, og naturligvis så kan vi gjøre det om 30 år, men vi kan gjøre det nå også, og så kan vi putte resultatene i skuffen og ta det fram når vi trenger det. Men dette er tomt for olje, den kjøper jeg ikke, altså. Det går tomt for olje til slutt, det gjør det. Det går tomt fordi man ikke leter. Ja. Saken er at det der har vært skapt over millioner av år. Det er ikke sånn at det bare sluttet å skape seg. Altså. Det har jeg ingen tro på. Nå ser vi at bruken av fossile hydrokarboner, altså olje, gikk opp fra 87 millioner fat i året i 2023 til 101. Og altså, det man trodde
det internasjonale energibyrået trodde, var at det ville gå ned til 85 millioner fat, men det altså steget til 101 millioner fat. Sånn at det finnes ikke noe grønt skifte der ute, og man bruker mer og mer, og det ikke så veldig rart, fordi det blir flere og flere mennesker på jorden. Og flere mennesker trenger mer og mer energi, og dermed så må det hentes opp mer og mer. Og det er klart at oljereservene er begrenset, det er de. Det blir vanskeligere og vanskeligere å hente dem opp, det blir mindre og mindre, og selvfølgelig etter hvert som prisen stiger, så blir det lettere og lettere, og da blir det lønnsomt å hente opp ting som er ulønnsomt nå. Men det er en begrenset naturressurs. Man regner ut at det finnes naturgass for rundt 100 år fremover i reservene. Olje, kanskje 50-60 år i de store mengdene vi har nå, og kull kanskje for 200-300 år, mens uran det finnes nok for flere hundre år fremover. Så det er ingenting som haster i energiomstillingen, det er det ikke. Men uansett så kommer det et punkt hvor olje og gass kommer til å bli dyrere og dyrere, og da tenker selvfølgelig Yara-ledelsen, jo, men hvis vi kan gjøre denne research and development på andre menneskers bekostning, at det ikke koster oss noe, det må gjøres uansett. Det må utvikles. Så la oss gjøre det nå, og så får vi betalt for det. Og så tar vi alle resultatene, de som virker og de som ikke virker, putter dem i skuffen, og så kan vi hente det fram når dette blir nødvendig, og da har vi en konkurransefordel over alle andre. Så de er ikke grønne, de er bare optimister. Derfor har næringslivet blitt grønne. Men selvfølgelig, sånn som... Men så kjøper de jo denne løgnen da, at hydrogen og diverse liksom skal ha skjedd. Altså, det finnes ikke noe som kan erstatte olje enda. Nei, det gjør det ikke. Det gjør ikke det? Det gjør det. Finnes ikke noe... Eller, altså, vi har uran da. Hadde du bygd... Ja, men altså, hvordan skal du bygge asfalt da? Med uran? Altså, du kan ikke bygge... Og det er så riktig, fordi politikerne tror at olje og gass og disse naturressursene som er i hydrokarboner, det går til å lage strøm. Og det er jo, der har du jo nøttehuen i MDG, ikke sant? Som ikke forstår noen ting av det som foregår, fordi dette er en veldig, veldig viktig naturressurs. Du kan ikke bygge noe av strøm. Du kan ikke lage en mobiltelefon av strøm. Det er helt umulig. Du kan ikke bygge asfalt, du kan ikke bygge biler, du kan ikke bygge noen ting av strøm. Nettopp. Sånn at du trenger dette som en ressurs. Og da kan man selvfølgelig si at ja, men da er det kanskje viktig at vi bevarer det som en ressurs og ikke bruker det til energi. Og jeg har ikke noe imot, at man driver med en omstilling av energisektoren som sådan. Det jeg har noe imot er at man gjør det i panikkfart. Man gjør det med andres penger. Og man bruker et politisk diktat om hva man skal bruke penger på. Altså, hadde Angela Merkel brukt alle pengene hun har brukt på vindmøller i Tyskland, så kunne hun bygd 30 eller 40 atomkraftverk i Tyskland. Og det kunne forsynt hele Europa med sikker, stabil strøm. Og i stedet for så gikk man for vindkraft, som man vet ikke virker. Så, og der ligger problemet. Man, rett og slett, politikerne er idioter som ikke forstår hva de snakker om. Vi ledes av skruller. Vi ledes av skruller som ikke forstår hva de driver med. Og det er klart at alle kapitalistene som sitter i dette, de vet at ok, nå får vi taksonomien tredd nedover oss. Vi blir pålagt å gjøre ting. Vi må gjøre ting, og da må vi gjøre det beste ut av det. Og det er selvfølgelig å utnytte klimasubsidiene to the max for å få en konkurransefortrinn. Og det tror jeg. Selv om selvfølgelig, sånn som i Volkswagen, Der sitter det nok folk som på fullt alvor i styrerommene tror på klimakrisen, og på fullt alvor tror at batteribiler var fremtiden. Ja, men vi skulle aldri ha betalt så mye for strømmen som vi gjør uansett, fordi det er faktisk ikke nødvendig. Men Kent, ja. Kjære seer, gå og les Kent sin sak på document.no. Har du ikke tegnet abonnement med oss, så gjør det nå. Der kan du også gjøre på document.no. Vips oss gjerne et bidrag på 638941 dersom du har muligheten til det. Setter vi stor pris på, det trenger vi. Og med det, Kent, så skal vi avslutte for i dag, og vi er tilbake igjen neste onsdag med mer klimahysteri og skrullete politikk fra skrullene som leder oss. Og for det er her du får lese tingene først. Det er vi som er først ut nesten alt. Så hør oss. Og mer? Nei. Ok. Takk for i dag. Takk for i dag.